er ganske så veldig spent. Ja, vi er supergira! Ja, start Finnmarksløpet! Du tenker det blir liv i leien her når jeg sier to ord. Ordene er Harald Thunheim! Nummer 9, uteklokken 12.19 med 1300. Fortsett. Da er det boks. Nå sitter vi på Leverjokk på sjekkpunkt her. Og så handler vi inn kjørerne da. Inn til hvile. Inn til hvile, ja. Nå har det én time igjen til vi skal gå og legge oss. Og det skal bli så sinnssykt deilig. Det er 15 minus. Ja, 15 minus. Det er ikke noe å tulle med. Tullu! Tullulu! Malamut. Beste hunden. Så fin. Arbeidsmaskin.